Velkommen til Kronevalt. Nils Christian heter jeg. Jeg startet å ri egentlig ganske sånn stille og rolig, for jeg har en søster som også er veldig hesteinteressert. Så der var jeg ofte med henne i stallen. Hun er litt eldre enn meg, så der var jeg jo med. Og re på en hest før jeg faktisk kan huske at jeg re den. Og så gikk det ene med det andre, så fikk jeg noen hester på fôr, du vet, sånn kaldblodstraver, litt forskjellige. Og så gikk det vel der når jeg ble konfirmert, da fikk jeg vel samlet sammen nok penger til å kjøpe min første islandske hest. Som selvfølgelig var en helt total kokolok utgave, men det var det jeg hadde penger til, så det, og jeg syntes den var helt fantastisk. Og knoklet rundt på den, og den gangen så var det jo heller ikke en, det var ikke noe undervisning og sånn, så man re jo bare rundt seg. Og så, fordi det her var jo det jeg brant for, det var jo det eneste jeg ville. Så fikk jeg jo litt sånn weekendarbeider og passe her og der for noen kjente ryttere, og så førte det ene til det andre. Mm. Og så gikk det slag i slag. Så var jeg tvunget til å gå på skole, selvfølgelig, fra mine foreldre. Ja. Så jeg utdannet meg til å bli kokk. Det var den korteste utdannelsen jeg kunne ta. For jeg ville jo bare hest. Så den dagen jeg tok svennebrevet og var utlært kokk, så reiste jeg til Island. Og så har det vel siden bare vært en vei med hest for meg. Og det også, jeg følte jeg hadde opplevd veldig mye, arbeidet i Tyskland, Island, fått med meg alle VM-årene, da har jeg arbeidet på kontinentet, og Landsmot, som det er Islands største stevne med 1500 hester, har jeg også fått redet når jeg da vært i vinterne på Island. Så følte jeg hadde opplevd veldig mye, arbeidet på de flotteste stedene og fått de største mulighetene. Så tenkte jeg, nei, nå reiser jeg hjem til Norge. Og efter kort tid i Norge så merkte jeg med en gang det var ikke noe for meg. Det var for langt nord. Da var jeg vant til pulsen her nede på kontinentet. Jeg var vant til tilgangen til stevner. Det aktive hestemiljøet, og det her er jo det jeg brenner for. Jeg våkner jo hver eneste morgen og tenker sånn, yes, i dag skal jeg bare lære noe nytt, eller i dag skal jeg bare få noen inspirasjon. Så da for 5 år siden, og de som eide stedet her, de i utgangspunktet tvang meg nesten til å kjøpe det stedet her. Det var det morsomste. Så tenkte jeg bare sånn, jeg må bare kjøre og så drikke den kaffen. Og med det samme jeg kom inn veien her, så tenkte jeg sånn, shit, her var det godt, her var det fint. Eller, jeg bare likte atmosfæren, liksom. Og så var jo alt tilrettelagt. Det var jo 21 luftegårder med innlagt vann, alt drenert, 20 bokser, ridehus, rytterstue, skog og plantasje så langt du kan ri, så det kunne ikke vært bedre. Så da var det 2 uker senere, så hadde jeg kjøpt. Og måneden etter så hadde jeg flyttet. Og det 5 år siden nå.
Her sitter jeg og når jeg underviser. Og det kommer ganske jevnlig elever her i løpet av ukedagene. Weekendene så er jeg som regel av sted og underviser. Litt forskjellig Schweiz og Østerrike og Belgia og litt Tyskland. Eller så sitter jeg her og underviser. Så godt. Så godt. Jeg tenker, eller det jeg har lært fra min kjære mor. Hun sa, jeg hadde en veldig snill mor, en veldig streng mor. Hun var rettferdig med veldig streng, og hun sa alltid til meg at det du vil får du til, og det du ikke vil får du ikke til. Og det har liksom brent seg ganske fast hos meg, så jeg har liksom veldig tro hvis det noe jeg vil, og jeg ser for meg hvordan det kan løses, så har jeg jo en utrolig arbeidsvilje. Og sånn som jeg har sagt tidligere, jeg har jo arbeidet på de beste stedene, som jeg synes er de beste stedene. Og det er også de mest krevende stedene, hvor man, du vet, ikke noe særlig lønn for, og ganske harde arbeidsforhold, hvis man kan si det sånn, i forhold til en vanlig jobb. Men det er også det som gjør at når man vil det så gjerne, så er det liksom, er krevende, men det er også en fest hver dag, liksom. Og det tror jeg at for dere som vil satse, og så skal man også bare gønne på, liksom. Det er ingen annen, det er ingen andre som gjør jobben for en. Så hvis man ikke gjør det selv, så lar det seg ikke gjøre. Og det er jo også sånn hyggelig når folk også kommer her og, og gir komplimenter fordi de synes det er fint, og, eller god atmosfære og de tingene der, er jo veldig hyggelig. For jeg tok jo også et standpunkt veldig tidlig at jeg ikke ville være avhengig av foreldrene mine. Jeg ville være 100% uavhengig, så alt hva jeg har gjort opp igjennom, og alt hva jeg har bygd opp, er med mine egne tjente penger. Og det er jo også det som gjør at, at jeg setter veldig pris på tingene. Jeg er så glad for alle tingene som jeg har, og de tingene jeg skal og kjøper eller får, det er jo sånne ting som jeg har kanskje brukt litt tid på også å få. Og det er også det som er litt sånn, hva skal man si, det frustrerende noen ganger, fordi folk ser liksom hva slags bil man kjører, og så tenker du sånn, alle de fine hestene, og det er bare kommet servert på sølvfat, og ja. Men jeg har faktisk en tysk elev som er her nå på et ukes opphold fra Hamburg, og så sier hun sånn, du er så likable, eller du er så blid alltid, og hvordan får du energien fra? Sånn, uansett når vi ser deg på en konkurranse, så er det alltid blid, alltid høflig. Og så ble jeg liksom, når hun sa det i dag, så tenkte jeg sånn, ja, fett hvis det, er sånn hun ser meg. Du vet sånn, for det tenker man ikke på selv, men det er altså noe med det, de du møter på vei opp, møter du også på vei ned. Sånn at det med liksom å ha godheten, og du vet sånn, være glad på andres vegne, og at man vet hvor mye som skal til for å lykkes, liksom. Det er liksom et vanvittig arbeid, men så en glede.